stuff in these gigas, they didn't have. Suche!
schlimmer, wie es gelaufen ist. Wir haben einige gute Soldaten verloren. Der muss doch. Jeg er i feil etasje. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du, vi er nødt å stoppe det. Thank you.
Kom igjen, følg meg. Hva har skjedd? Skal til deg? Nei, Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Vi må finne noe viktig. Følg meg. Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Bare hold deg høyga med de! Soldaten er på båden! Hvor er det? Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem for å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Wir machen Rakete dort!
timmer. Weit auseinander. Soldat!
Ungewöhnlichkeit! Wir können nicht ewig versteckt sein! Macht eure verfluchten Augen auf! Feuer!
Kom igjen. Lastebilet. Nå med sjansen. Bort. Før de kommer seg fra bro. Jeg følger etter dem. Dette er vår vei ut. Og kommandoen! Følg deg! Ring kommando.
Jeg gjorde dette for deg. Jeg må dra. For din sikkerhet. Mamma, ikke gå. Du må øve deg.
deg, mamma. La meg bli med. Jeg får ikke ta fremme, Solveig. Våkne opp! Solveig, våkne opp! Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn vi trodde. Fabrikken produserer tungtvann, en nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det... Ok, mamma. Du har lagt inn...